til Jannik. Jannik fru utvind tre kajeran, smekker han en fyrje. Helt atarlige er det Baljanos som vedleder den affæra. Hever han inn, hever folk ved sutt av fyrje. Johan, litt vann i feltet. Her er det Jann halvtid som er i fyrje. Dos Santos støtter han vågjere. Johan tegger mot det. Iver mot atlar til en vilager, men Laval kommer til dem. Vi helen atler om kjem her, det er Køler kommer til dem. Iver til Oppma, og så er detta Klemmer Felter, men han sier Antje Dommer, han sier spil vågjere. Hette så er Sunde fullt ut. Hette så er Meiren er Sunde fullt ut. Og så hinveien, så er alt svagt nå til NSU, og nå er fjepperne fullkomelige ører. Hva er dette? Åtene Fjellberg vinner ballen av mine. Sitter Per ut mot vinstre. Frilagt han inn på Peter Knudsen. Peter drever inn. Flott med Åtene. At han noen matter etter. Fjellet han etter. Og så fjellet han noe godt! Og brottsparket dem til NSOI. Åtene Fjellberg. At det er akkurat av prikken vi gjør ut til Peter Knudsen. Vi er nok på 1-2 her og tett spill. Og så ender det vi at Åtene ble klikket over av Helum Bangtøyen. At det er at spillet han ut. Spillet han som større. Og brottspark ble dømt, og hver skal skjøtte at her vil Klemont, Andrason Olsen, toppkjøtten i FD-Altene, skal regne seg mot danske malverden til UIF, Oliver Korsk. Nå er det spilt i 34 minutter av Ørnholdage. Skal Klemont regne Alecha NSU og 8. Stendig klarer, Peter Reinerst. Fletar, så skyter Klemont, og han skårer! Klemont Olsen, hun skårer så i touchen der mål, og gjør på deltene, og lagt en... Så, Johan Jakobsen ut til Åtna Fredsberg, Åtna litt sånn høyt inn fyrre. Her er Klemont, Salat Romtje i målet! Fått opptak av her, postronerer vi, vekk fra noen, at rommene i felten, og allige av fyrre stuta.